Hjertelig velkommen tilbake til en helt ny video her på kanalen. I dag så tenkte jeg skulle vise dere hva jeg fikk til julegave i år. I startet så sier jeg på denne her. Jeg fikk så å si, fikk med nå så å si en sånn øye, et sånn øye. Xbox Series X mini kjøleskap som tar på gaming / streamrommet. Og så fikk jeg med en genser, en veldig tøff og kul genser som den her. Den her. Så fikk jeg med noe fire stykke cola sokker. Fire par med cola sokker. Sånn her. Men ikke nok med det. Jeg fikk også noe juleskum. Og et PlayStation 5-spill. Med en eske med konfekt. Tydeligvis. Og så fikk jeg 1000 kroner som jeg satte inn på bankkontoen min. Og så fikk jeg sånne deodorant. Og så fikk jeg med en sjampo også. Og så fikk jeg med en genser til her. Det var faktisk det jeg hadde å vise i denne videoen. Det var alle gavene, det var alt jeg fikk i julegave i dette året her. Så å si. Så ja, hvis dere liker videoen, så gjerne legg igjen en tommel opp. Og abonner på kanalen hvis dere er ny, og følger for det. Og gjerne sleng igjen en liten kommentar i kommentarfeltet under videoen. Hvis dere vil kommentere hva dere, om dere synes videoen var bra. Så takk for at dere så på. Så ses vi i en annen video eller livestream om ikke alt for lenge, folkens. Ha det bra!